Hjertelig velkommen tilbake til Vigeland. Mitt navn er Fredrik Elmorovin, og velkommen tilbake til episode 2 av Fortnite Save the World. Og før jeg starter videoen, så vil jeg si tusen hjertelig takk for den massive tilbakemeldingen, den utrolig gode tilbakemeldingen som dere ga meg på den forrige videoen. Det er helt utrolig, så derfor ønsker jeg å si tusen hjertelig takk, og ønsker jeg å dele ut en kode til Fortnite Save the World til en av dere heldige seere. Alt du trenger å gjøre er å legge igjen en stor og fet tommel opp, ta og kommenter i kommentarfeltet hva enn du ønsker som forventninger, og husk å dele videoen. Fortell en kompis da om Fortnite-serien min. Alright, vi er oppe tilbake in-game, og vi er tilbake på denne Stormwood quest-pagen. Vi har et oppdrag som vi skal ta og gjøre i dag, og det er current main quest er å rescue the survivors, som vil si at vi skal ta og redde noen overlevende. Så da skal vi ta og spille denne Rescue Survivors Recommended. Den er 5 i lightning level. Jeg vet ikke hva det vil si. Det får Hero XP for Copper Ore for Spring It On Gold. Så jeg har spilt en god del senest gang, beklager, men jeg har rett og slett blitt helt hektet på Fortnite Sedvel. Jeg har ingen anelse, men spillet her er så forferdelig stort, altså, for å være en dødelig ekkespill. Det er så svært spill, og det er så mye å gjøre. Så hjertelig velkommen til in-game av Fortnite Save the World som dere ser her. Dette er noe helt annerledes enn Fortnite Battle Royale. Her kan du blant annet samle ressurser, og liksom, eller det beste du må gjøre, du må samle ressurser, og så skal du selvfølgelig ta og gjøre oppdraget. Så har du også noen sidequests da her hos mappet. Det ser ganske annerledes ut. Oi, i alle dager. Ok, litt rare lyder her nå. Uansett, alt av materialer som du tar med deg herifra. Skal vi se, her er selvfølgelig fireworks også. Jeg aner ikke på hvorfor det er fyrverkeri her, men det er noe så. Alt av materialer du tar med deg, det kan du ta og bruke til å oppover basen, eller du tar det med hele veien. Altså, du mister det ikke. Det er ikke sånn at du må finne mer av det, for eksempel en annen plass. Du har alltid med deg alle materialene du tar med. Oi, ok, det var han der da. Den rem. Du kan også searche ting. Her er også litt blue glow som er fin. Det må vi ha for et par rekke forskjellige ting også. Skal vi se, her er noen zombier, eller noen husk som heter. Dere sa at jeg ikke skulle kalle dem for husk, så da gjør jeg ikke at jeg kaller dem. Jeg mener zombier, derfor kaller jeg dem for husk i stedet for. Skal vi se, der vet du, supert, da er de eliminert. Her er det flere også. Skal vi se, jeg skal gå opp med dem med shotgun, og så bare kabam, kabam. Come on, boy. Come on, bring it down her. Ta med pistolen. Og skyte dem i hodet, det skal det mest. Du får ta kommende kompista, så ta en tur ned, hæ? Rekker ikke det, vet du, noen rammingen mitt. Kjem her. Where would summer go? Det er et godt spørsmål. Skal vi se, jeg skal ta litt i badekarret her. For at hele, egentlig, hele Fortnite Save the World har massevis av crafting. Det har massevis av spennende ting som du tar og finner. Vi har masse inne på her, inne på inventoryet min, så har vi masse crafting. Vi har masse sånne, hva heter det, schematics, eller blueprints som du ser. Dette er bare en mal på hvordan det er, og da står det liksom på hva du trenger da, helt her på høyre. Her står det at du trenger det her. Så det har jeg, altså jeg kan crafte det, ikke sant? Ammunition kan du crafte traps, og her er da våres backpack som er selvfølgelig nesten full, så den må du ta oppgradere veldig snart. Protect the survivor, shit, vi må ikke glemme oppdraget vårt her. Vi må ikke ta og gjøre det. Hvor er folk henne da? Hvor er han? Vi må seriøst ta og hjelpe han som er, ok, han som er liksom i fare. After medkit, det skal jeg ta og gjøre. Jeg skal ta og gjøre det, skal bare ta bluegun her. Hvor er medkittene da? Det er der, ja. Ok, jeg må da ta og springe bort dit. Da tar jeg springe til, så medkittet er der. Medkitt, medkitt, hvor er du? Hvor er du? Medkitt. Det skal være her. Er det her et medkitt? The bound anomaly. Dette kan jo ikke være medkitt da, dette er jo et health boost. Ok, og nå begynner det å bli natt i alle fall, og det er litt skummelt. Der, der er survivor! Vi får til survivor! Nei. Nei, nei, nei. Kom ned, kom ned, kom ned. Kom ned. Kabam. Halla. Vi fant i alle fall en, og vi finner 4 av 6 stykker, og så blir de returnert tilbake til homebasen. Herlig, så hvis de får på en måte de folkene her da. Halla, kompis, halla. Skal vi se? Her er jo sommer, jo. Halla. Ok, det her er ikke bra, det her er ikke bra. Nå skjønner jeg zombier, ja. Det er ikke bra. Vi må protecte survivoren. Herlig, godt da noen som hjelper meg, hæ? Godt da noen som hjelper meg. Vi leter etter folk som er forsvunnet. Whack the Thrall.
Og skal altså find lost medkit. Maybe they regrouped. Kanskje det. Det var egentlig et ganske godt spørsmål. Men jeg fortsatte i alle fall å gå rundt mappet. Jeg skal se om jeg... Oi, survive in danger. Er det her? Nei, det er jo ikke her. Jo, der er jeg. Der er det. Ok. Ok, kom hit, kompis. Kom hit. Ikke gå rundt alene da, hæ? Ikke gå rundt alene. Må du ta der også. Den der... Ah, den stygge greia som flyger over den. Det er på en måte et skjold. Kabam! 585 skade, ja. 351, da. Fy flate, jeg skader ikke litt igjen heller, da. Jeg passer meg for en ben der også. Ok, du gjorde det for meg. Tusen takk, kompis. Hæ? Tusen takk. Bare gjør det for meg, du. Det går bra. Hæ? Det går fint. Enda en survival danger. Hvor er det han? Hvor er det han? Hæ? Det er ikke her. Det må være den siste mann. Det må være Skaldir eller Ghost Driver som har møtt på en enda en survivor. Hva vil skje her nå? Bonus rescued. Det er flere, ja. Oi. Hva finner du under her? What's this? Så vi mangler fortsatt en god del ting. Vi skal find lost medkit. Se her da, her er det skikkelig fight da. Er det en survivor eller? Det er en survivor her. Skal vi se, den får bare ta seg turen. Alle husks og alle zombier får bare ta seg turen bort hit. Så skal jeg ta dem. Bam! Bam! Er det flere? Er det flere som er ypp på fight eller? Hæ? Tuller med drømmet eller? Jeg elsker en shotgun her, altså. Jeg digger å bruke den. Shotgun er det morsomste, kanskje det artigste å bruke. Åh, da er sånn sånne her. Åh, sånne zombiebabyer. Jeg hater dem. De springer så fort, de skader så mye. De er så ille. Hey, enda mer blue gold. Let's gather it, boy. Oi. Hva som skjer nå? Hva er det her for noe? Jeg vet ikke hva det her er en gang, men det her er dritsillig. Jeg vet ikke hvorfor. Hvorfor skanner det? Jeg skjønner ikke det her. Skanner det etter noe, eller hva er det liksom det skanner etter? Åh, den skanner etter han som er... Nå hører jeg det. Jeg hører det. Ikke på dassen. Ikke på badet med det. Det er et eller annet som skjer oppe her. Er det her, tror du? Skal vi se, jeg bare tar og leter etter ting her. Her må det være. Nå er det veldig nærme. Hvor kommer det fra? Det kommer på taket, tror jeg. Er det her, tror du? Her er det! Her er medkittet! Det var derfor, ja! Det var derfor det var skanninga, på grunn av at det er et medkitt. Det var medkittet. Selvfølgelig. Yes! Så spennende. Han tar og ser litt i baren om det er spennende her. Ok, litt copper ore og ammunisjon. Det er jo veldig greit å få med seg, veldig greit å ha. Veldig kjekt å bære på. Skal vi se, kanskje er noe her under... Bakken. Nei, her var bare... Her var bare do. I'm sorry, boy. Sorry. Ikke noe spennende under trappa heller. Det bruker å være noe som lurer seg alltid under trappa. Det bruker jeg som regel å gjøre det. Skal vi se? Ok, på tassen der. Hva er det for noe? Ah, det er doen, ja. Det er dosen. Hvor er det bacon? Hvem som gjemmer bacon i doen? Hæ? Du må virkelig være glad i bacon når du gjemmer det i dassen når en sånn storm kommer. Hæ? Ey, oi! Skal vi se ut det? Oi, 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 her kryr det av zombier. Eller, hva heter det? Husk, som jeg kallte det. Nei, vet du, jeg kaller det for zombies, jeg beklager folkens, men det her er zombier, det her er... Greit at zombien har et navn som heter Husk, sånn her. Men jeg kaller det for zombier. Jeg gjør det. Toolbox, her må vi finne noe spennende, hæ? Adhesive resin. Ok, what is adhesive resin? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Her er det en søppel som kan ta og lete etter i. Det er bare litt av metall. Oi, her fant jeg masse snacks her. Skal vi se hva jeg finner her da.
Litt sånn, ok, litt sånn treverk. Her vet du, det her er så fett, vet du. Det her er så kult, og det her er så utrolig lyst til å vise dere. Det her er da en kiste, ikke en sånn helt vanlig kiste som dere finner på Battle Royale, men det her er en kiste i CD World. Så må du ta åpne her da, så får du noe, du får masse bra. Skal vi se, oi, kjære, traps, du får floor spikes, copperbolt revolver, simple twine, rusty mechanical parts, og du får så mye fett, altså, du får så mye fett av sånne kister. Herlig. Jeg skal få noen survivors lost medkit. Yes, herlig. Da er vi i hvert fall veldig nærme med å avslutte her også. Talk to the survivor. Survivor. Ja, ikke det. Der er hvem som jeg snakker om. Der gir en skjold. Bam. Her tror jeg vi må kanskje lage voksenbaggen. Data. Ok. Herlig kompis, hvor skal du egentlig da? Hvor er du på veien? Ah, du er på vei til han fyren som er inn her, hæ? Han står og ødelegger kopimaskinen han. Jeg ser også at det er en gave rett etter meg her. Skal vi se, oi, Northwind's Reward. Her får vi i alle fall, ok, vi får litt av en inbud. Kjempebra. Her er også noen spørsmålstegn som jeg snakket om i sted. Nei, jeg mener utropstegn, som vil si at det er et eller annet som skjer her. Er det zombier, eller hva liksom greia? Det er det rett under her? Ja, her er, vet du. Ok, det er telt, ja. This isn't right. Ja, det er jeg helt enig med. Vi skulle ha finnet noe nå, hæ? Vi skulle ha gjort det. Protect the survivor. Ok, vet du, vi må ta og gjøre det. Vi må ta og... Helt enig. Jeg kommer. Jeg skal bare se om jeg kommer og finner noe annet. Skal vi se. Der. Ok, dere er helt på det der. Jeg skal være med på action now, folket. Jeg skal være med på action now. Ikke ta alle sammen unntatt meg. Ikke ta alle sammen unntatt deg for dere. Hæ? Ok, de her folkene får det til å gjøre ganske rett, jo. Hæ? De har klart alle sammen unntatt jeg fikk lov til å være med på det. Jeg fant noen overlevende, men... ikke så veldig mange. De har klart det mye fortere enn meg, også. Skal vi se hva er det her for noe? Det her er... Energy boost, det skal vi gjøre. Hey, energy boost i 2 minutter. Herlig. Da kan jeg ta og bruke denne ninja skillsene mine som jeg ser her. Fast forward, hæ? Oi. Her er noe spennende, folkens. Jeg er egentlig bare mest gira på... på å lute, skal vi se. For å sjekke på sånne spennende greier som er her. Hva er svarte stedet? Find the stronger anomaly shards. Hva er anomaly shards? What is that? Ok, nå i alle fall, vi har funnet en ny overlevende. Herlig. Ja, vær snill da. Ok, jeg får ta plass til den der. Sånn. Herlig. Jeg kommer nå. Jeg kommer hjelper dere. Bam. Bam. Spis grømmene, kompis. Spis dem. Hvor har vi overlevende den? Oi, fireworks! Woohoo! Herlig. Skal vi se, er det noe mer da? Det er... Ok, det er faktisk flere. Flere utrustning som skjuler seg her. Skal vi se hva det er for noe? Tar ødeleggen der, jeg fikk så mye fett av den siste gang. Her tror jeg det skjuler seg noe bra også. 30 seconds left to extraction. Den er... Det er et... Hva er det der for egentlig? What is that? Destroy. Vi skal ødelegge det, ja. Ok. Ok. Jeg er med. I don't know why. Men jeg har fått ødelagt det, sier jeg. Går det fint? Platinum Combat Badge. Vi får større ut masse platinum, ass. Det beste av det beste, liksom. Men hva er den der for energi fra? Er han ikke under der? Jeg vet ikke. Vi fikk alt for victory. Vi klarte det. Men jeg visste jo vel at vi klarte det. Det gjorde jeg altså absolutt. For et herlig team her. For et fantastisk team. Vi klarte å rescue alle dem som vi skulle... som vi skulle rescue. Og vi klarte enda flere til og med der også. Og sidequestene. Er ikke det fantastisk? Hæ? Så nå er det bare å skjære da. Northwind Sailswater for Commander XP på en ny skill. Point.
og litt mer. Og deilig, enda at vi får i hvert fall to skill points på det her. Fy flate, to skill points er faktisk ganske bra der. Det er ganske bra i hvert fall nå. Og så er jeg greit på lute. Se her, vi har platinum i alt. Platinum i absolutt alt. Se her. Level 2 loot. Level 3 loot. Level 4. Får vi level 5? Vi får level 5 ut, ja. Kom igjen da. Kom igjen da. Nei. Det var så kult å få den level 5 da. Det har vært utrolig kult. Men jeg er spent. Hva får vi i alle fall her i level 4 loot på mission rewardet? Vi får liksom en belønning for det oppdraget vi har gjort. Og vi får survivors. 14 stykker. Ganske masse. Gull. Hero XP. Og vi får copper gold som vi ville lovt før vi, eller før vi tok oppdraget. Og så har vi også en quest complete. To boldly go. Vi får en, vi får en hero, kjempebra, og litt mer experience points. Keep summer safe, får vi litt tickets. Og så får vi bacon, jeg skjønner ikke hvorfor vi får bacon. Ban on the run. Liksom med tickets, 500 stykker, jeg vet ikke helt på hva jeg kan gjøre med dem, men jeg har masse av dem i hvert fall. Og så får vi selvfølgelig rescue the storm, og vi får et sverd, experience points og en defender. Ikke så veldig bra, men ok. Det er ingenting, vil jeg si. Det er fortsatt mer ting å gjøre. Masse mer. Stone wood. Quest page. Mye spennende, ser du ikke her. Plankerton. Det er et så stort spill, ass. Det er et utrolig stort spill. Her er også noen lama. 14 stykker fly. Kan ta og prøve en, i alle fall. Skal vi se hva vi finner i lamaen her. Lama pinataen, eller hva den er. Oi! Det er spennende, jeg fikk en god del blueprints og litt mer kule ting som må være. Og så er det selvfølgelig flere ammo, som jeg kan ta og åpne i... Som jeg kan ta og åpne neste gang. Men i alle fall, jeg tar og avslutter videoen her. Jeg håper virkelig at du likte videoen. Hvis du gjorde det, så husk å legge en stor tommel opp. Og husk å være med i giveawayen min på en kode til Save the World. Det kan ikke være med på morad også. Så får du ta og abonner på kanalen sikkert overføre. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så takkes vi i morgen eller i omgåret med en ny video. Ha det bra.